胞 cellule 细胞 cellule 细胞 cellule 细胞 cellule 句子 setning 句子 setning 句子 setning 句子setning 标志 skilt 标志 skilt 标志 skilt 标志 skilt 危险 fare 危险 fare 危险 fare危险 fare 尖锐 skarp 尖锐 skarp 尖锐 skarp 尖锐 skarp 果酱 syltetøy 果酱 syltetøy 果酱syltetøy 果酱 syltetøy 相当 ganske 相当 ganske 相当 ganske 相当 ganske 手套 håndske 手套 håndske手套 ，handske。手套 ，handske。动物园 ，dyrehage。动物园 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 ，dyrehage。弱 ，svak。弱。svak 弱 svak 弱 svak 细胞 celle 细胞 celle 句子 setning 句子 setning 标志 skilt标志 skilt 危险 fare 危险 fare 尖锐 skarp 尖锐 skarp 果酱 syltetøy 果酱 syltetøy 相当Ganske. 相当 Ganske. 手套 Håndske. 手套 Håndske. 动物园 Dyrehage. 动物园 Dyrehage. 弱 Svak. 弱 Svak.希望 skulle ønske 希望 skulle ønske 希望 skulle ønske 希望 skulle ønske 蝙蝠 flaggermus 蝙蝠 flaggermus 蝙蝠 flaggermus 蝙蝠Flaggermus. 开关 Bytte om. 开关 Bytte om. 开关 Bytte om. 开关 Bytte om. 沥青 Tonehøyde. 沥青 Tonehøyde. 沥青 Tonehøyde.
沥青 tonehøyde 降寒 hyle 降寒 hyle 降寒 hyle 降寒 hyle 偏爱 favorisere 偏爱 favorisere 偏爱 favorisere 偏爱 favorisere 狂 gal 狂 gal 狂 gal 狂 gal 板 bord 板 bord 板 bord 板 bord 相机 camera 相机 camera 相机 camera 相机 camera 正确 riktig 正确 riktig 正确 riktig 正确 riktig 希望 skulle ønske 希望 skulle ønske 蝙蝠 flaggermus 蝙蝠 flaggermus 开关 bytte om 开关 bytte om 沥青 tonehøyde 沥青 tonehøyde 降寒 hyle 降寒 hyle 偏爱 favorisere 偏爱 favorisere 狂 gal 狂 gal 板 bord 板 bord 相机 camera 相机 camera 正确 riktig 正确 riktig 比赛 kamp 比赛 kamp 比赛 kamp 比赛 kamp 响应 response 响应 response 响应 response 响应 response 注意 oppmerksomhet 注意 oppmerksomhet 注意 oppmerksomhet 注意 oppmerksomhet 能源 energi 能源 energi 能源 energi 能源 energi 滑稽 morsom 滑稽 morsom 滑稽 morsom 滑稽 morsom 闻 lukte 闻 lukte 闻 lukte 闻 lukte 完成 fullstendig 完成 fullstendig 完成 fullstendig 完成 fullstendig 接受 aksepterer 接受 aksepterer
接受 accepterer 接受 accepterer 明智 fornuftig 明智 fornuftig 明智 fornuftig 明智 fornuftig 在 lenger 在 lenger 在 lenger 在 lenger 比赛 kamp 比赛 kamp 响应 response 响应 response 注意 uppmärksamhet 注意 uppmärksamhet 能源 energi 能源 energi 滑稽 morsom 滑稽 morsom 闻 lukte 闻 lukte 完成 fullstendig 完成 fullstendig 接受 accepterer 接受 accepterer 明智 fornuftig 明智 fornuftig 在 lenger 在 lenger 浓缩 konsentrere 浓缩 konsentrere 浓缩 konsentrere 浓缩 konsentrere 严重 seriøs 严重 seriøs 严重 seriøs 严重 seriøs 同意 bli enige 同意 bli enige 同意 bli enige 同意 bli enige 连接 forbindelse 连接 forbindelse 连接 forbindelse 连接 forbindelse 药物 legemiddel 药物 legemiddel 药物 legemiddel 药物 legemiddel 位置 stilling 位置 stilling 位置 stilling 位置 stilling 负 negativ 负 negativ 负 negativ 负 negativ 面具 maske 面具 maske 面具 maske 面具 maske 作坊 verksted 作坊 verksted 作坊 verksted 作坊 verksted 伙伴Samboer 伙伴 Samboer 伙伴 Samboer 伙伴 Samboer 浓缩 Konsentrere 浓缩 Konsentrere 严重 Seriøs 严重 Seriøs同意 bli enige
同意。Bli enige. 连接。Forbindelse. 连接。Forbindelse. 药物。Legemiddel. 药物。Legemiddel. 位置。Stilling. 位置。Stilling. 负。Negativ. 负。Negativ. 面具。Maske. 面具。Maske. 作坊。Verksted. 作坊。Verksted. 伙伴。Samboer. 伙伴。Samboer. 摇摆。Svinge. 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 分娩。Fødsel. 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 动物。Dyr. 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 治。Til. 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 太。Også. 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 向上。Opp. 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 暖。Varm. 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 您。Du. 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 和。O. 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 书。Book. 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 摇摆。Svinge. 摇摆。Svinge. 分娩。Fødsel. 分娩。Fødsel. 动物。Dyr. 动物。Dyr. 治。Til. 治。Til. 太。Også. 太。Også. 向上。Opp. 向上。Opp. 暖。Varm. 暖。Varm. 您。Du. 您。Du. 和。O. 和。O. 书。Book. 书。Book.
关 look 关 look 关 look 关 look 拨号 slå 拨号 slå 拨号 slå 拨号 slå 画 tegne 画 tegne 画 tegne 画 tegne 听 lytte 听 lytte 听 lytte 听 lytte 上 på 上 på 上 på 上 på 放 sette 放 sette 放 sette 放 sette 唱 synge 唱 synge 唱 synge 唱 synge 坐 sitte 坐 sitte 坐 sitte 坐 sitte 所以 så 所以 så 所以 så 所以 så 支架 stå 支架 stå 支架 stå 支架 stå 关 look 关 look 拨号 slå 拨号 slå 画 tegne 画 tegne 听 lytte 听 lytte 上 på 上 på 放 sette 放 sette 唱 synge 唱 synge 坐 sitte 坐 sitte 所以 så 所以 så 支架 stå 支架 stå 该 de 该 de 该 de 该 de 一起 sammen 一起 sammen 一起 sammen 一起 sammen 工作 arbeid 工作 arbeid 工作 arbeid 工作 arbeid 自然 naturlig 自然 naturlig 自然 naturlig
自然 naturlig 角色 rolle 角色 rolle 角色 rolle 角色 rolle 分享 dele 分享 dele 分享 dele 分享 dele 怪 skylde på 怪 skylde på 怪 skylde på 怪 skylde på 特性 karakteristisk 特性 karakteristisk 特性 karakteristisk 特性 karakteristisk 缺陷 defekt 缺陷 defekt 缺陷 defekt 缺陷 defekt 头发 hår 头发 hår 头发 hår 头发 hår 该 de 该 de 一起 sammen 一起 sammen 工作 arbeid 工作 arbeid 自然 naturlig 自然 naturlig 角色 rolle 角色 rolle 分享 dele 分享 dele 怪 skylde på 怪 skylde på 特性 karakteristisk 特性 karakteristisk 缺陷 defekt 缺陷 defekt 头发 hår 头发 hår 证明 bevis 证明 bevis 证明 bevis 证明 bevis 生产厂家 produsent 生产厂家 produsent 生产厂家 produsent 生产厂家 produsent 云 she 云 she 云 she 云 she 垃圾 søppel 垃圾 søppel 垃圾 søppel 垃圾 søppel 尝试 forsøk 尝试 forsøk 尝试 forsøk 尝试 forsøk 克隆 klone 克隆 klone 克隆 klone 克隆 klone 一 medicinsk 一 medicinsk 一 medicinsk 一 medicinsk 野生 vil 野生 vil
野生 vil 野生 vil 工程 prosjektering 工程 prosjektering 工程 prosjektering 工程 prosjektering 遗传 genetisk 遗传 genetisk 遗传 genetisk 遗传 genetisk 证明 bevis 证明 bevis 生产厂家 produsent 生产厂家 produsent 云 sky 云 sky 垃圾 søppel 垃圾 søppel 尝试 forsøk 尝试 forsøk 克隆 klone 克隆 klone 一 medicinsk 一 medicinsk 野生 vil 野生 vil 工程 prosjektering 工程 prosjektering 遗传 genetisk 遗传 genetisk 萝卜 reddik 萝卜 reddik 萝卜 reddik 萝卜 reddik 无疑 helt sikkert 无疑 helt sikkert 无疑 helt sikkert 无疑 helt sikkert 吹 blåse 吹 blåse 吹 blåse 吹 blåse 呼吸 puste 呼吸 puste 呼吸 puste 呼吸 puste 年 år 年 år 年 år 年 år 基因 gen 基因 gen 基因 gen 基因 gen 青蛙 frosk 青蛙 frosk 青蛙 frosk 青蛙 frosk 特征 trekk 特征 trekk 特征 trekk 特征 trekk 感叹 utrops 感叹 utrops 感叹 utrops 感叹 utrops 罐 krukke 罐 krukke 罐 krukke 罐 krukke 萝卜 reddik 萝卜 reddik 无疑 helt sikkert 无疑 helt sikkert 吹 blåse
吹 blåsa 呼吸 pusta 呼吸 pusta 年 år 年 år 基因 gen 基因 gen 青蛙 frosk 青蛙 frosk 特征 trekk 特征 trekk 感叹 utrops 感叹 utrops 罐 krukke 罐 krukke 锁 låsa 锁 låsa 锁 låsa 锁 låsa 血液 blod 血液 blod 血液 blod 血液 blod 样品 prøvet 样品 prøvet 样品 prøvet 样品 prøvet 英雄 helt 英雄 helt 英雄 helt 英雄 helt 杆 stang 杆 stang 杆 stang 杆 stang 爱好 hobby 爱好 hobby 爱好 hobby 爱好 hobby 痛 smerte 痛 smerte 痛 smerte 痛 smerte 脚丫子 foot 脚丫子 foot 脚丫子 foot 脚丫子 foot 滚 rull 滚 rull 滚 rull 滚 rull 冷静 rolig 冷静 rolig 冷静 rolig 冷静 rolig 锁 låse 锁 låse 血液 blod 血液 blod 样品 prøvet 样品 prøvet 英雄 helt 英雄 helt 杆 stang 杆 stang 爱好 hobby 爱好 hobby 痛 smerte 痛 smerte 脚丫子 foot 脚丫子 foot 滚 rull 滚 rull 冷静 rolig 冷静 rolig
种族 løp 种族 løp 种族 løp 种族 løp 也不 ingen 也不 ingen 也不 ingen 也不 ingen 地铁Undergrunnsbanen. 地铁 Undergrunnsbanen. 地铁 Undergrunnsbanen. 地铁 Undergrunnsbanen. 项目 Prosjekt. 项目 Prosjekt. 项目 Prosjekt. 项目 Prosjekt.质量 kvalitet 质量 kvalitet 质量 kvalitet 质量 kvalitet 物 saken 物 saken 物 saken 物saken 膳食 måltid 膳食 måltid 膳食 måltid 膳食 måltid 游客 turist 游客 turist 游客 turist游客 turist 气球 ballon 气球 ballon 气球 ballon 气球 ballon 州 stat 州 stat 州stat 州 stat 种族 løp 种族 løp 也不 ingen 也不 ingen 地铁 undergrunnsbanen 地铁 undergrunnsbanen项目 prosjekt 项目 prosjekt 质量 kvalitet 质量 kvalitet 物 saken 物 saken 膳食 måltid 膳食Måltid. 游客 Turist. 游客 Turist. 气球 Ballon. 气球 Ballon. 州 Stat. 州 Stat. 包 Pakke.包 pakke 包 pakke 包 pakke 微笑 smil 微笑 smil 微笑 smil 微笑 smil 烟草Tobakk 烟草 Tobakk 烟草 Tobakk 烟草 Tobakk 警告 Varsle 警告 Varsle 警告 Varsle
警告 Varsle 运动 Kampanje 运动 Kampanje 运动 Kampanje 运动 Kampanje 邮票 Stemple 邮票 Stemple 邮票 Stemple 邮票 Stemple 鸽子 Due 鸽子 Due 鸽子 Due 鸽子 Due 防止 Forhindre 防止 Forhindre 防止 Forhindre 防止 Forhindre 团结 Forne 团结 Forne 团结 Forne 团结 Forne 选举 Valg 选举 Valg 选举 Valg 选举 Valg 包 Pakke 包 Pakke 微笑 Smil 微笑 Smil 烟草 Tobakk 烟草 Tobakk 警告 Varsle 警告 Varsle 运动 Kampanje 运动 Kampanje 邮票 Stemple 邮票 Stemple 鸽子 Due 鸽子 Due 防止 Forhindre 防止 Forhindre 团结 Forne 团结 Forne 选举 Valg 选举 Valg 会员 Medlem 会员 Medlem 会员 Medlem 会员 Medlem 议会 Stortinget 议会 Stortinget 议会 Stortinget 议会 Stortinget 滥用 Misbruke 滥用 Misbruke 滥用 Misbruke 滥用 Misbruke 分割 Atskillelse 分割 Atskillelse 分割 Atskillelse 分割 Atskillelse 真实 Ekte 真实 Ekte 真实 Ekte 真实 Ekte 代表 Representere 代表 Representere 代表 Representere 代表 Representere 委 Ansette 委 Ansette 委 Ansette 委 Ansette 粗 Ujevn 粗 Ujevn
Zu. Ujevn. Zu. Ujevn. Skjedei. Skolisse. Skjedei. Skolisse. Skjedei. Skolisse. Skjedei. Skolisse. Skjeng. Rad. Skjeng. Rad. Skjeng. Rad. Skjeng. Rad. Huiyuan. Medlem. Huiyuan. Medlem. Yihui. Stortinget. Yihui. Stortinget. Lanyong. Misbruke. Lanyong. Misbruke. Fenge. Atskillelse. Fenge. Atskillelse. Zhenshi. Ekte. Zhenshi. Ekte. Daibiao. Representere. Daibiao. Representere. Wei. Ansette. Wei. Ansette. Cu. Ujevn. Cu. Ujevn. Skjedei. Skolisse. Skjedei. Skolisse. Skjeng. Rad. Skjeng. Rad. Modi. Hensikt. Modi. Hensikt. Modi. Hensikt. Modi. Hensikt. Yun. Gravid. Yun. Gravid. Yun. Gravid. Yun. Gravid. Shiyan. Experiment. Shiyan. Experiment. Shiyan. Experiment. Shiyan. Experiment. Bangju. Assistanse. Bangju. Assistanse. Bangju. Assistanse. Bangju. Assistanse. Shibai. Svikt. Shibai. Svikt. Shibai. Svikt. Shibai. Svikt. Chenggong. Vellykket. Chenggong. Vellykket. Chenggong. Vellykket. Chenggong. Vellykket. Xiaogou. Valp. Xiaogou. Valp. Xiaogou. Valp. Xiaogou. Valp. Pang. Ved siden av. Pang. Ved siden av. Pang. Ved siden av. Pang. Ved siden av. Liming. Soloppgang. Liming. Soloppgang. Liming. Soloppgang. Liming. Soloppgang. Dongxue. Hule. Dongxue. Hule. Dongxue. Hule. Dongxue. Hule. Modi. Hensikt. Modi. Hensikt. Yun. Gravid. Yun. Gravid. Shiyan. Experiment.
实验 experiment 帮助 assistance 帮助 assistance 失败 svikt 失败 svikt 成功 vellykket 成功 vellykket 小狗 valp 小狗 valp 旁 ved siden av 旁 ved siden av 黎明 soloppgang 黎明soloppgang 洞穴 hule 洞穴 hule 提高 heve 提高 heve 提高 heve 提高 heve 死亡 død死亡 død 死亡 død 死亡 død 圈套 skarptromme 圈套 skarptromme 圈套 skarptromme 圈套 skarptromme 奉献vi 奉献 vi 奉献 vi 奉献 vi 点头 nikke 点头 nikke 点头 nikke 点头 nikke长老 eldre 长老 eldre 长老 eldre 长老 eldre 有礼貌 høflig 有礼貌 høflig 有礼貌 høflig 有礼貌Høflig. 向后 Bakover. 向后 Bakover. 向后 Bakover. 向后 Bakover. 迷惑 Forvirre. 迷惑 Forvirre. 迷惑 Forvirre.迷惑 forvirre 误解 misforstå 误解 misforstå 误解 misforstå 误解 misforstå 提高 heve 提高 heve 死亡Død. 死亡 Død. 圈套 Skarptromme. 圈套 Skarptromme. 奉献 Vi. 奉献 Vi. 点头 Nikke. 点头 Nikke.长老 eldre 长老 eldre 有礼貌 høflig 有礼貌 høflig 向后 bakover 向后 bakover 迷惑 forvirre 迷惑Forvirre. 误解 Misforstå. 误解 Misforstå.
抱怨 klage 抱怨 klage 抱怨 klage 抱怨 klage 顾客 kunde 顾客 kunde 顾客 kunde 顾客 kunde 不客气 uhøflig 不客气 uhøflig 不客气 uhøflig 不客气 uhøflig 经理 sjef 经理 sjef 经理 sjef 经理 sjef 拇指 tommel 拇指 tommel 拇指 tommel 拇指 tommel 是否Om. 是否 Om. 是否 Om. 是否 Om. 投手 Koster. 投手 Koster. 投手 Koster. 投手 Koster.下 skremme 下 skremme 下 skremme 下 skremme 汽车 bil 汽车 bil 汽车 bil 汽车bil 污染 forurensing 污染 forurensing 污染 forurensing 污染 forurensing 抱怨 klage 抱怨 klage 顾客 kunde顾客 kunde 不客气 uhøflig 不客气 uhøflig 经理 sjef 经理 sjef 拇指 tommel 拇指 tommel 是否Om. 是否 Om. 投手 Koster. 投手 Koster. 下 Skremme. 下 Skremme. 汽车 Bil. 汽车 Bil.污染 forurensing 污染 forurensing 社会 social 社会 social 社会 social 社会 social 屏幕 skjerm 屏幕skjerm 屏幕 skjerm 屏幕 skjerm 后果 kjølvannet 后果 kjølvannet 后果 kjølvannet 后果 kjølvannet 超声 ultralyd超声 ultralyd 超声 ultralyd
超声 ultralyd 设备 enhet 设备 enhet 设备 enhet 设备 enhet 回声 echo 回声 echo 回声 echo 回声 echo 频率 frequens 频率 frequens 频率 frequens 频率 frequens 无声 stille 无声 stille 无声 stille 无声 stille 抖动 riste 抖动 riste 抖动 riste 抖动 riste 表明 indikerer 表明 indikerer 表明 indikerer 表明 indikerer 社会 sosial 社会 sosial 屏幕 skjerm 屏幕 skjerm 后果 kjølvannet 后果 kjølvannet 超声 ultralyd 超声 ultralyd 设备 enhet 设备 enhet 回声 echo 回声 echo 频率 frequens 频率 frequens 无声 stille 无声 stille 抖动 riste 抖动 riste 表明 indikerer 表明 indikerer 内建的 innebygd 内建的 innebygd 内建的 innebygd 内建的 innebygd 除非 med mindre 除非 med mindre 除非 med mindre 除非 med mindre 打算 tenkt 打算 tenkt 打算 tenkt 打算 tenkt 疾病 sykdom 疾病 sykdom 疾病 sykdom 疾病 sykdom 遭受 lide 遭受 lide 遭受 lide 遭受 lide 环境 miljø 环境 miljø 环境 miljø 环境 miljø 武器 våpen 武器 våpen 武器 våpen 武器 våpen 功率 makt 功率 makt
Kongly. Makt. Kongly. Makt. Fajan. Vekst. Fajan. Vekst. Fajan. Vekst. Fajan. Vekst. Kvæsu. Rask. Kvæsu. Rask. Kvæsu. Rask. Kvæsu. Rask. Nøyjende. Innebygd. Nøyjende. Innebygd. Chufei. Med mindre. Chufei. Med mindre. Dasuan. Tenkt. Dasuan. Tenkt. Jibing. Sykdom. Jibing. Sykdom. Zaoshou. Lide. Zaoshou. Lide. Huanjing. Miljø. Huanjing. Miljø. Wuqi. Våpen. Wuqi. Våpen. Gonglu. Makt. Gonglu. Makt. Fajan. Vekst. Fajan. Vekst. Kvæsu. Rask. Kvæsu. Rask. Wan. Pille. Wan. Pille. Wan. Pille. Wan. Pille. Jiaquan. Pris. Jiaquan. Pris. Jiaquan. Pris. Jiaquan. Pris. Nanti. Puslespill. Nanti. Puslespill. Nanti. Puslespill. Nanti. Puslespill. Feixingyuan. Pilot. Feixingyuan. Pilot. Feixingyuan. Pilot. Feixingyuan. Pilot. Niupa. Bith. Niupa. Bith. Niupa. Bith. Niupa. Bith. Motien da lou. Skyskraper. Motien da lou. Skyskraper. Motien da lou. Skyskraper. Motien da lou. Skyskraper. Gongchengshi. Ingeniør. Gongchengshi. Ingeniør. Gongchengshi. Ingeniør. Gongchengshi. Ingeniør. Jineng. Ferdighet. Jineng. Ferdighet. Jineng. Ferdighet. Jineng. Ferdighet. Shangye. Virksomhet. Shangye. Virksomhet. Shangye. Virksomhet. Shangye. Virksomhet. Biye. Uteksamineres. Biye. Uteksamineres. Biye. Uteksamineres. Biye. Uteksamineres. Wan. Pille. Wan. Pille. Jiaquan. Pris. Jiaquan. Pris. Nanti. Puslespill.
난티 Puslespill 飞行员 Pilot 飞行员 Pilot 牛扒 Beef 牛扒 Beef 摩天大楼 Skyskraper 摩天大楼 Skyskraper 工程师 Ingeniør 工程师 Ingeniør 技能 Ferdighet 技能 Ferdighet 商业 Virksomhet 商业 Virksomhet 毕业 Uteksamineres 毕业 Uteksamineres 学院 Høyskole 学院 Høyskole 学院 Høyskole 学院 Høyskole 困难 Vanskelighet 困难 Vanskelighet 困难 Vanskelighet 困难 Vanskelighet 监狱 Fengsel 监狱 Fengsel 监狱 Fengsel 监狱 Fengsel 铁 Jern 铁 Jern 铁 Jern 铁 Jern 包裹 Pakke inn 包裹 Pakke inn 包裹 Pakke inn 包裹 Pakke inn 首饰 Smykker 首饰 Smykker 首饰 Smykker 首饰 Smykker 馅饼 Pai 馅饼 Pai 馅饼 Pai 馅饼 Pai 吓唬 Skremme 吓唬 Skremme 吓唬 Skremme 吓唬 Skremme 草案 Utkast 草案 Utkast 草案 Utkast 草案 Utkast 力 Makt 力 Makt 力 Makt 力 Makt 学院 Høyskole 学院 Høyskole 困难 Vanskelighet 困难 Vanskelighet 监狱 Fengsel 监狱 Fengsel 铁 Jern 铁 Jern 包裹 Pakke inn 包裹 Pakke inn 首饰 Smykker 首饰 Smykker 馅饼 Pai 馅饼 Pai 吓唬 Skremme 吓唬 Skremme 草案 Utkast 草案 Utkast 力 Makt 力 Makt
公牛 Oxe 公牛 Oxe 公牛 Oxe 公牛 Oxe 意见 Mening 意见 Mening 意见 Mening 意见 Mening 羊 Sau 羊 Sau 羊 Sau 羊 Sau 收据 Kvittering 收据 Kvittering 收据 Kvittering 收据 Kvittering 建筑师 Arkitekt 建筑师 Arkitekt 建筑师 Arkitekt 建筑师 Arkitekt 人口 Befolkning 人口 Befolkning 人口 Befolkning 人口 Befolkning 潜艇 Undervannsbåt 潜艇 Undervannsbåt 潜艇 Undervannsbåt 潜艇 Undervannsbåt 性别 Kjønn 性别 Kjønn 性别 Kjønn 性别 Kjønn 悲惨 Elendig 悲惨 Elendig 悲惨 Elendig 悲惨 Elendig 铝 Pokelrygg 铝 Pokelrygg 铝 Pokelrygg 铝 Pokelrygg 公牛 Okse 公牛 Okse 意见 Mening 意见 Mening 羊 Sau 羊 Sau 收据 Kvittering 收据 Kvittering 建筑师 Arkitekt 建筑师 Arkitekt 人口 Befolkning 人口 Befolkning 潜艇 Undervannsbåt 潜艇 Undervannsbåt 性别 Kjønn 性别 Kjønn 悲惨 Elendig 悲惨 Elendig 铝 Pokelrygg 铝 Pokelrygg 刮 Skrape 刮 Skrape 刮 Skrape 刮 Skrape 深 Deep 深 Deep 深 Deep 深 Deep 有吸引力 Attractive 有吸引力 Attractive 有吸引力 Attractive 有吸引力 Attractive 似乎 Synes 似乎 Synes 似乎 Synes
似乎 synes 紧 stramt 紧 stramt 紧 stramt 紧 stramt 半 halv 半 halv 半 halv 半 halv 想象力 fantasi 想象力 fantasi 想象力 fantasi 想象力 fantasi 直到 until 直到 until 直到 until 直到 until 关于 angående 关于 angående 关于 angående 关于 angående 村 landsby 村 landsby 村 landsby 村 landsby 刮 skrape 刮 skrape 深 deep 深 deep 有吸引力 attractive 有吸引力 attractive 似乎 synes 似乎 synes 紧 stramt 紧 stramt 半 halv 半 halv 想象力 fantasi 想象力 fantasi 直到 until 直到 until 关于 angående 关于 angående 村 landsby 村 landsby 合作 samarbeid 合作 samarbeid 合作 samarbeid 合作 samarbeid 机构 byrå 机构 byrå 机构 byrå 机构 byrå 上市 offentlig 上市 offentlig 上市 offentlig 上市 offentlig 主办 vært 主办 vært 主办 vært 主办 vært 自豪 stolthet 自豪 stolthet 自豪 stolthet 自豪 stolthet 关系 relasjon 关系 relasjon 关系 relasjon 关系 relasjon 有价值 verdifull 有价值 verdifull 有价值 verdifull 有价值 verdifull 友谊 vennskap 友谊 vennskap
友谊 Vennskap 友谊 Vennskap 诚实 Ærlighet 诚实 Ærlighet 诚实 Ærlighet 诚实 Ærlighet 传统 Tradisjonell 传统 Tradisjonell 传统 Tradisjonell 传统 Tradisjonell 合作 Samarbeid 合作 Samarbeid 机构 Byrå 机构 Byrå 上市 Offentlig 上市 Offentlig 主办 Vert 主办 Vert 自豪 Stolthet 自豪 Stolthet 关系 Relasjon 关系 Relasjon 有价值 Verdifull 有价值 Verdifull 友谊 Vennskap 友谊 Vennskap 诚实 Ærlighet 诚实 Ærlighet 传统 Tradisjonell 传统 Tradisjonell 话题 Emne 话题 Emne 话题 Emne 话题 Emne 公主 Prinsesse 公主 Prinsesse 公主 Prinsesse 公主 Prinsesse 预言 Fabel 预言 Fabel 预言 Fabel 预言 Fabel 仙女 Fe 仙女 Fe 仙女 Fe 仙女 Fe 牧羊人 Gjeter 牧羊人 Gjeter 牧羊人 Gjeter 牧羊人 Gjeter 故事 Eventyr 故事 Eventyr 故事 Eventyr 故事 Eventyr 狼 Ulv 狼 Ulv 狼 Ulv 狼 Ulv 不同意 Være uenig 不同意 Være uenig 不同意 Være uenig 不同意 Være uenig 或 Enten 或 Enten 或 Enten 或 Enten 婚姻 Ekteskap 婚姻 Ekteskap 婚姻 Ekteskap 婚姻 Ekteskap 话题 Emne 话题 Emne 公主 Prinsesse 公主 Prinsesse 预言 Fabel
预言 Fabel 仙女 Fe 仙女 Fe 牧羊人 Gjeter 牧羊人 Gjeter 故事 Eventyr 故事 Eventyr 狼 Ulv 狼 Ulv 不同意 Være uenig 不同意 Være uenig 或 Enten 或 Enten 婚姻 Ekteskap 婚姻 Ekteskap 坚果 Nøtt 坚果 Nøtt 坚果 Nøtt 坚果 Nøtt 底部 Bunn 底部 Bunn 底部 Bunn 底部 Bunn 最佳 Top 最佳 Top 最佳 Top 最佳 Top 宫 Slott 宫 Slott 宫 Slott 宫 Slott 蜜蜂 Bi 蜜蜂 Bi 蜜蜂 Bi 蜜蜂 Bi 螃蟹 Krabbe 螃蟹 Krabbe 螃蟹 Krabbe 螃蟹 Krabbe 脆 Smaragd 脆 Smaragd 脆 Smaragd 脆 Smaragd 安排 Ordning 安排 Ordning 安排 Ordning 安排 Ordning 估 Bøyle 估 Bøyle 估 Bøyle 估 Bøyle 性能 Opptreden 性能 Opptreden 性能 Opptreden 性能 Opptreden 坚果 Nøtt 坚果 Nøtt 底部 Bunn 底部 Bunn 最佳 Topp 最佳 Topp 宫 Slott 宫 Slott 蜜蜂 Bi 蜜蜂 Bi 螃蟹 Krabbe 螃蟹 Krabbe 脆 Smaragd 脆 Smaragd 安排 Ordning 安排 Ordning 估 Bøyle 估 Bøyle 性能 Opptreden 性能 Opptreden
参考 henvise 参考 henvise 参考 henvise 参考 henvise 支持 brukerstøtte 支持 brukerstøtte 支持 brukerstøtte 支持 brukerstøtte 调度 utsendelse 调度 utsendelse 调度 utsendelse 调度 utsendelse 淋浴 dusj 淋浴 dusj 淋浴 dusj 淋浴 dusj 填充 filling 填充 filling 填充 filling 填充 filling 冲洗 skylle 冲洗 skylle 冲洗 skylle 冲洗 skylle 没有 ingen 没有 ingen 没有 ingen 没有 ingen 25美分硬币 fjerdedel 25美分硬币 fjerdedel 25美分硬币 fjerdedel 25美分硬币 fjerdedel 圈 sirkel 圈 sirkel 圈 sirkel 圈 sirkel 信息 budskap 信息 budskap 信息 budskap 信息 budskap 参考 henvise 参考 henvise 支持 brukerstøtte 支持 brukerstøtte 调度 utsendelse 调度 utsendelse 淋浴 dusj 淋浴 dusj 填充 filling 填充 filling 冲洗 skylle 冲洗 skylle 没有 ingen 没有 ingen 25美分硬币 fjerdedel 25美分硬币 fjerdedel 圈 sirkel 圈 sirkel 信息 budskap 信息 budskap 探索 utforske 探索 utforske 探索 utforske 探索 utforske 水手 sjømann 水手 sjømann 水手 sjømann 水手 sjømann 远征 ekspedisjon 远征 ekspedisjon 远征 ekspedisjon 远征 ekspedisjon 领导 leder 领导 leder 领导 leder
Lingdao. Leder. Køsje. Vitenskapelig. Køsje. Vitenskapelig. Køsje. Vitenskapelig. Køsje. Vitenskapelig. Meizang. Begrave. Meizang. Begrave. Meizang. Begrave. Meizang. Begrave. Fan. Seile. Fan. Seile. Fan. Seile. Fan. Seile. Sien. Salt. Sien. Salt. Sien. Salt. Sien. Salt. Fenli. Skille. Fenli. Skille. Fenli. Skille. Fenli. Skille. Tixing. Minne om. Tixing. Minne om. Tixing. Minne om. Tixing. Minne om. Tansuo. Utforske. Tansuo. Utforske. Shuishou. Sjømann. Shuishou. Sjømann. Yuanzheng. Ekspedisjon. Yuanzheng. Ekspedisjon. Lingdao. Leder. Lingdao. Leder. Køsje. Vitenskapelig. Køsje. Vitenskapelig. Meizang. Begrave. Meizang. Begrave. Fan. Seile. Fan. Seile. Sien. Salt. Sien. Salt. Fenli. Skille. Fenli. Skille. Tixing. Minne om. Tixing. Minne om. Shanya. Skinne. Shanya. Skinne. Shanya. Skinne. Shanya. Skinne. Gaixie. Omskrive. Gaixie. Omskrive. Gaixie. Omskrive. Gaixie. Omskrive. Dagang. Omriss. Dagang. Omriss. Dagang. Omriss. Dagang. Omriss. Zhangjie. Kapittel. Zhangjie. Kapittel. Zhangjie. Kapittel. Zhangjie. Kapittel. Qiang. Våpen. Qiang. Våpen. Qiang. Våpen. Qiang. Våpen. Jianli. Etablere. Jianli. Etablere. Jianli. Etablere. Jianli. Etablere. Hulue. Forsømmelse. Hulue. Forsømmelse. Hulue. Forsømmelse. Hulue. Forsømmelse. Haipa. Skummelt. Haipa. Skummelt.
害怕 skummelt 害怕 skummelt 好奇 nysgjerrig 好奇 nysgjerrig 好奇 nysgjerrig 好奇 nysgjerrig 分类 sortere 分类 sortere 分类 sortere 分类 sortere 闪耀 skinne 闪耀 skinne 改写 omskrive 改写 omskrive 大纲 omriss 大纲 omriss 章节 kapittel 章节 kapittel 枪 våpen 枪 våpen 建立 etablere 建立 etablere 忽略 forsømmelse 忽略 forsømmelse 害怕 skummelt 害怕 skummelt 好奇 nysgjerrig 好奇 nysgjerrig 分类 sortere 分类 sortere 独特 unik 独特 unik 独特 unik 独特 unik 碳 sukk 碳 sukk 碳 sukk 碳 sukk 小麦 vete 小麦 vete 小麦 vete 小麦 vete 气候 klima 气候 klima 气候 klima 气候 klima 平缓 skånsomt 平缓 skånsomt 平缓 skånsomt 平缓 skånsomt 轮 hjul 轮 hjul 轮 hjul 轮 hjul 棒 pun 棒 pun 棒 pun 棒 pun 盎司 unse 盎司 unse 盎司 unse 盎司 unse 大陆 continent 大陆 continent 大陆 continent 大陆 continent 东 østlig 东 østlig 东 østlig 东 østlig 独特 unik 独特 unik 碳 sukk 碳 sukk 小麦 vete
小麦 Wetter 气候 Klima 气候 Klima 平缓 Skånsomt 平缓 Skånsomt 轮 Jul 轮 Jul 棒 Pun 棒 Pun 盎司 Unse 盎司 Unse 大陆 Kontinent 大陆 Kontinent 东 Østlig 东 Østlig 下沉 Synke 下沉 Synke 下沉 Synke 下沉 Synke 条件 Tilstand 条件 Tilstand 条件 Tilstand 条件 Tilstand 破坏 Vrake 破坏 Vrake 破坏 Vrake 破坏 Vrake 驯服 Tam 驯服 Tam 驯服 Tam 驯服 Tam 往 Mot 往 Mot 往 Mot 往 Mot 小费 Tips 小费 Tips 小费 Tips 小费 Tips 我们 We 我们 We 我们 We 我们 We 死 Død 死 Død 死 Død 死 Død 小时 Time 小时 Time 小时 Time 小时 Time 需要 Trenge 需要 Trenge 需要 Trenge 需要 Trenge 下沉 Synke 下沉 Synke 条件 Tilstand 条件 Tilstand 破坏 Vrake 破坏 Vrake 驯服 Tam 驯服 Tam 往 Mot 往 Mot 小费 Tips 小费 Tips 我们 We 我们 We 死 Død 死 Død 小时 Time 小时 Time 需要 Trenge 需要 Trenge
Fulu. Blindtarm. Fulu. Blindtarm. Fulu. Blindtarm. Fulu. Blindtarm. Shizi. Løve. Shizi. Løve. Shizi. Løve. Shizi. Løve. Zhuyao. Rektor. Zhuyao. Rektor. Zhuyao. Rektor. Zhuyao. Rektor. Butong. Forskjellig. Butong. Forskjellig. Butong. Forskjellig. Butong. Forskjellig. Xi'ai. Favoritt. Xi'ai. Favoritt. Xi'ai. Favoritt. Xi'ai. Favoritt. Yiqie. Alt. Yiqie. Alt. Yiqie. Alt. Yiqie. Alt. Weilai. Framtid. Weilai. Framtid. Weilai. Framtid. Weilai. Framtid. Rang. La. Rang. La. Rang. La. Rang. La. Neng gou. Kan. Neng gou. Kan. Neng gou. Kan. Neng gou. Kan. Yisheng. Doktor. Yisheng. Doktor. Yisheng. Doktor. Yisheng. Doktor. Fulu. Blindtarm. Fulu. Blindtarm. Shizi. Løve. Shizi. Løve. Zhuyao. Rektor. Zhuyao. Rektor. Butong. Forskjellig. Butong. Forskjellig. Xi'ai. Favoritt. Xi'ai. Favoritt. Yiqie. Alt. Yiqie. Alt. Weilai. Framtid. Weilai. Framtid. Rang. La. Rang. La. Neng gou. Kan. Neng gou. Kan. Yisheng. Doktor. Yisheng. Doktor. Ta. Den. Ta. Den. Ta. Den. Ta. Den. Yige. En. Yige. En. Yige. En. Yige. En. Soyou. Alle. Soyou. Alle. Soyou. Alle. Soyou. Alle. Cong. Fra. Cong. Fra. Cong. Fra.
从 fra 认为 synes at 认为 synes at 认为 synes at 认为 synes at 现在 nå 现在 nå 现在 nå 现在 nå 什么 va 什么 va 什么 va 什么 va 想 vil 想 vil 想 vil 想 vil 小 litt 小 litt 小 litt 小 litt 访问 besøk 访问 besøk 访问 besøk 访问 besøk 他 den 他 den 一个 en 一个 en 所有 alle 所有 alle 从 fra 从 fra 认为 synes at 认为 synes at 现在 nå 现在 nå 什么 va 什么 va 想 vil 想 vil 小 litt 小 litt 访问 besøk 访问 besøk 使 gjøre 使 gjøre 使 gjøre 使 gjøre 白饭 ris 白饭 ris 白饭 ris 白饭 ris 更改 ending 更改 ending 更改 ending 更改 ending 世界 verden 世界 verden 世界 verden 世界 verden 回收 resirkulere 回收 resirkulere 回收 resirkulere 回收 resirkulere 礼品 gave 礼品 gave 礼品 gave 礼品 gave 的 av 的 av 的 av 的 av 骑 ri 骑 ri
qi ri qi ri 生活 live 生活 live 生活 live 生活 live 杯垫 dalbane 杯垫 dalbane 杯垫 dalbane 杯垫 dalbane 使 gjøre 使 gjøre 白饭 ris 白饭 ris 更改 endring 更改 endring 世界 verden 世界 verden 回收 resirkulere 回收 resirkulere 礼品 gave 礼品 gave 的 av 的 av 旗 ri 旗 ri 生活 live 生活 live 杯垫 dalbane 杯垫 dalbane 内容 innhold 内容 innhold 内容 innhold 内容 innhold 滚筒 valse 滚筒 valse 滚筒 valse 滚筒 valse 飞船 romship 飞船 romship 飞船 romship 飞船 romship 真 egentlig 真 egentlig 真 egentlig 真 egentlig 惊奇 forbause 惊奇 forbause 惊奇 forbause 惊奇 forbause 可信的 troverdig 可信的 troverdig 可信的 troverdig 可信的 troverdig 究竟 nøyaktig 究竟 nøyaktig 究竟 nøyaktig 究竟 nøyaktig 幼儿园 barnehage 幼儿园 barnehage 幼儿园 barnehage 幼儿园 barnehage 过路人 forbipasserende 过路人 forbipasserende 过路人 forbipasserende 过路人 forbipasserende 图案 mønster 图案 mønster 图案 mønster 图案 mønster 内容 innhold 内容 innhold 滚筒 valse 滚筒 valse 飞船 romship
飞船 Romskip 真 Egentlig 真 Egentlig 惊奇 Forbausa 惊奇 Forbausa 可信的 Troverdig 可信的 Troverdig 究竟 Nøyaktig 究竟 Nøyaktig 幼儿园 Barnehage 幼儿园 Barnehage 过路人 Forbipasserende 过路人 Forbipasserende 图案 Mønster 图案 Mønster 耶 Brette 耶 Brette 耶 Brette 耶 Brette B Væpne B Væpne B Væpne B Væpne 粉碎 Knuse 粉碎 Knuse 粉碎 Knuse 粉碎 Knuse 房 Snurre rundt 房 Snurre rundt 房 Snurre rundt 房 Snurre rundt 脚趾 Tå 脚趾 Tå 脚趾 Tå 脚趾 Tå 赶 Skynde 赶 Skynde 赶 Skynde 赶 Skynde 直升机 Helikopter 直升机 Helikopter 直升机 Helikopter 直升机 Helikopter 必要 Nødvendig 必要 Nødvendig 必要 Nødvendig 必要 Nødvendig 头盔 Hjelm 头盔 Hjelm 头盔 Hjelm 头盔 Hjelm 降落伞 Fallskjerm 降落伞 Fallskjerm 降落伞 Fallskjerm 降落伞 Fallskjerm 耶 Brette 耶 Brette B Væpne B Væpne 粉碎 Knuse 粉碎 Knuse 房 Snurre rundt 房 Snurre rundt 脚趾 Tå 脚趾 Tå 赶 Skynde 赶 Skynde 直升机 Helikopter 直升机 Helikopter 必要 Nødvendig 必要 Nødvendig 头盔 Hjelm 头盔 Hjelm 降落伞 Fallskjerm 降落伞 Fallskjerm
Bauleu. Reservera. Bauleu. Reservera. Bauleu. Reservera. Bauleu. Reservera. Shang. Skade. Shang. Skade. Shang. Skade. Shang. Skade. Guize. Regel. Guize. Regel. Guize. Regel. Guize. Regel. Yuxian. Avansere. Yuxian. Avansere. Yuxian. Avansere. Yuxian. Avansere. Yangqing. Invitere. Yangqing. Invitere. Yangqing. Invitere. Yangqing. Invitere. Jiaoben. Manus. Jiaoben. Manus. Jiaoben. Manus. Jiaoben. Manus. Mientuan. Dai. Mientuan. Dai. Mientuan. Dai. Mientuan. Dai. Xiaoshuo. Roman. Xiaoshuo. Roman. Xiaoshuo. Roman. Xiaoshuo. Roman. Shi. Vot. Shi. Vot. Shi. Vot. Shi. Vot. Du. Piep. Du. Piep. Du. Piep. Du. Piep. Bauleu. Reservere. Bauleu. Reservere. Shang. Skade. Shang. Skade. Guize. Regel. Guize. Regel. Yuxian. Avansere. Yuxian. Avansere. Yangqing. Invitere. Yangqing. Invitere. Jiaoben. Manus. Jiaoben. Manus. Mientuan. Dai. Mientuan. Dai. Xiaoshuo. Roman. Xiaoshuo. Roman. Shi. Vot. Shi. Vot. Du. Piep. Du. Piep. An. Mørk. An. Mørk. An. Mørk. An. Mørk. Biaomian. Flate. Biaomian. Flate. Biaomian. Flate. Biaomian. Flate. Yang. Oksygen. Yang. Oksygen. Yang. Oksygen. Yang. Oksygen. Huizhuan. Rotere. Huizhuan. Rotere. Huizhuan. Rotere.
回转 rotera 拯救 redda 拯救 redda 拯救 redda 拯救 redda 损伤 skada 损伤 skada 损伤 skada 损伤 skada 浮动 flyta 浮动 flyta 浮动 flyta 浮动 flyta 孵化 luk 孵化 luk 孵化 luk 孵化 luk 意识 bevisst 意识 bevisst 意识 bevisst 意识 bevisst 破烂 fillete 破烂 fillete 破烂 fillete 破烂 fillete 暗 mørk 暗 mørk 表面 flate 表面 flate 氧 oksygen 氧 oksygen 回转 rotere 回转 rotere 拯救 redde 拯救 redde 损伤 skade 损伤 skade 浮动 flyte 浮动 flyte 孵化 luk 孵化 luk 意识 bevisst 意识 bevisst 破烂 fillete 破烂 fillete RIP Hvil i fred RIP Hvil i fred RIP Hvil i fred RIP Hvil i fred Beidai Stropp Beidai Stropp Beidai Stropp Beidai Stropp 金属 metal 金属 metal 金属 metal 金属 metal 辉煌 strålende 辉煌 strålende 辉煌 strålende 辉煌 strålende 广播 kringkaste 广播 kringkaste 广播 kringkaste 广播 kringkaste 蚂蚁 maur 蚂蚁 maur 蚂蚁 maur 蚂蚁 maur 草 gress 草 gress 草 gress 草 gress 熟 fortrolig 熟 fortrolig
Shu. Fortrolig. Shu. Fortrolig. Huadong. Lysbilde. Huadong. Lysbilde. Huadong. Lysbilde. Huadong. Lysbilde. Qiji. Lurer på. Qiji. Lurer på. Qiji. Lurer på. Qiji. Lurer på. RIP. Hvil i fred. RIP. Hvil i fred. Beidai. Stropp. Beidai. Stropp. Jinshu. Metall. Jinshu. Metall. Huihuang. Strålende. Huihuang. Strålende. Guangbo. Kringkaste. Guangbo. Kringkaste. Mai. Maur. Mai. Maur. Cao. Gress. Cao. Gress. Shu. Fortrolig. Shu. Fortrolig. Huadong. Lysbilde. Huadong. Lysbilde. Qiji. Lurer på. Qiji. Lurer på. Liao. Forbli. Liao. Forbli. Liao. Forbli. Liao. Forbli. Meili. Sjarm. Meili. Sjarm. Meili. Sjarm. Meili. Sjarm. Gongmin. Borger. Gongmin. Borger. Gongmin. Borger. Gongmin. Borger. Renqun. Publikum. Renqun. Publikum. Renqun. Publikum. Renqun. Publikum. Shouji. Samle. Shouji. Samle. Shouji. Samle. Shouji. Samle. Shenji. Grense. Shenji. Grense. Shenji. Grense. Shenji. Grense. Mikrofon. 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 Dan. Enkelt. Dan. Enkelt. Dan. Enkelt. Dan. Enkelt. Zhizhu. Edderkopp. Zhizhu. Edderkopp. Zhizhu. Edderkopp. Zhizhu. Edderkopp. Zhangfu. Mann. Zhangfu. Mann. Zhangfu. Mann. Zhangfu. Mann. Liao. Forbli. Liao. Forbli. Meili. Sjarm. Meili. Sjarm. Gongmin. Borger.
公民 borger 人群 publikum 人群 publikum 收集 samle 收集 samle 限制 grense 限制 grense 麦克风 mikrofon 麦克风 mikrofon 单 enkelt 单 enkelt 蜘蛛 edderkopp 蜘蛛 edderkopp 丈夫 mann 丈夫 mann 皮肤 hud 皮肤 hud 皮肤 hud 皮肤 hud 心情 humör 心情 humör 心情 humör 心情 humör yeah blå yeah blå yeah blå yeah blå 时钟 klocka 时钟 klocka 时钟 klocka 时钟 klocka 复制 kopiera 复制 kopiera 复制 kopiera 复制 kopiera 采集 samling 采集 samling 采集 samling 采集 samling 不料 se 不料 se 不料 se 不料 se 借 bundet 借 bundet 借 bundet 借 bundet 飞跃 hoppe 飞跃 hoppe 飞跃 hoppe 飞跃 hoppe 虔诚 fromhet 虔诚 fromhet 虔诚 fromhet 虔诚 fromhet 皮肤 hud 皮肤 hud 心情 humör 心情 humör yeah blå yeah blå 时钟 klocka 时钟 klocka 复制 kopiera 复制 kopiera 采集 samling 采集 samling 不料 se 不料 se 借 bundet 借 bundet 飞跃 hoppe 飞跃 hoppe 虔诚 fromhet 虔诚 fromhet